Leksjon 1. Lokale matoppdagelser. Bemerket, og hva med lokale restauranter, noen anbefalinger? Jeg vil foreslå et utvalg som passer til forskjellige smaker og budsjetter. Bør vi begynne med anerkjente fine spisesteder? Fin mat viser regionale ingredienser med raffinerte teknikker. Vil reservasjoner være nødvendig for disse virksomhetene? Reservasjoner anbefales på det sterkeste, spesielt i helgene. Bør vi også fremheve elskede familiedrevne spisesteder? Familiedrevne steder tilbyr autentiske smaker og varm gjestfrihet. Vil disse stedene sannsynligvis godta innvandringsgjester? Mange godtar turer, men forventer korte ventetider i rushtiden. Anbefaler du gatemat for en mer eventyrlysten gane? Gatemat gir umiddelbare lokale opplevelser og dristige smaker. Bør vi sjekke renslighet og omsetning på boder før vi spiser? Travle boder med høy omsetning har en tendens til å ha ferskere og tryggere mat. Vil vegetariske og veganske alternativer være enkle å finne lokalt? I økende grad tilbyr restauranter plantebaserte valg og kreative menyer. Bør vi identifisere noen kaféer som er ideelle for språkpraksis og studier? Kaféer med avslappede sitteplasser og pålitelig wifi betjener elevene godt. Vil spesialkaffebarer tilby et roligere miljø for samtale? Mange spesialforretninger kombinerer en rolig atmosfære med drikkevarer av høy kvalitet. Anbefaler du å prøve en signatur regional rett først? Signaturretter avslører kulinarisk historie og lokal identitet effektivt. Bør vi inkludere minst en budsjettvennlig anbefaling? Budsjettvennlige steder tillater utvidet leting uten overforbruk. Vil servering i familiestil oppmuntre til felles smaksprøver og sosial praksis? Deling av plater skaper samtalemuligheter og varierte ordforråd. Foreslår du et valg for et romantisk middagssted? Romantiske arenaer blander ofte atmosfære, utsikt og oppmerksom service. Bør vi peke på restauranter med tilgjengelige sitteplasser og fasiliteter? Tilgjengelighetsinformasjon sikrer komfortabel servering for alle gjester. Vil noen virksomheter kreve kleskoder eller formelt antrekk? Noen avanserte restauranter ber om smarte, uformelle eller formelle klesstandarder. Anbefaler du å ringe på forhånd for å bekrefte diettinnkvartering? Å ringe gjør det mulig for kokker å forberede seg og sikre sikkerhet for allergier. Vil vi ha minst et trendy, hypet sted for å tiltrekke seere? Trendy arenaer vekker oppmerksomhet, men bør kontrolleres for kvalitet og ekthet. Kan kontroversiell praksis som overturisme påvirke visse restauranter? Populære steder sliter noen ganger med kapasitet og lokal harme. Bør vi anbefale roligere alternativer for å unngå å bidra til overbefolkning? Å foreslå mindre overfylte perler støtter bærekraftig og respektfull turisme. Vil vi inkludere alternativer for sent på kvelden eller små biter? Sent på kvelden og tapasbarer forlenger det sosiale livet og språkoppløsningsvinduene. Bør vi tilby prisklasser og eksempler på menyelementer for hvert valg? Prisestimater og prøveretter hjelper seerne med å planlegge og sette forventninger. Vil lokale markeder med matboder fortjene spesiell omtale?
Markeder kombinerer kulinarisk oppdagelse med ferske råvarer og kulturell fordypning. Bør vi merke virksomheter som henter ingredienser lokalt og bærekraftig? Å støtte bærekraftige restauranter stemmer overens med miljøetikk og kvalitet. Vil levende musikksteder paret med servering være av interesse for noen seere? Levende musikk forbedrer atmosfæren og introduserer kulturelle rytmer og lokalt talent. Tror du pop-up-middager og kveldsklubber er verdt å utforske? Pop-ups tilbyr eksperimentell mat og intime samfunnsopplevelser. Bør vi fremheve noen restauranter kjent for eksepsjonell service? Eksepsjonell service løfter ofte matopplevelsen og modellerer gjestfrihetsordforråd. Vil vi gi råd om tipping av toll og betalingsmåter på lokale steder? Avklaring av tipsnormer og kortaksept forhindrer vanskelige øyeblikk for reisende. Bør vi anbefale å lage en kort videoanmeldelse og notater etter å ha spist? Registrering av inntrykk hjelper elevene med å øve på beskrivende språk og dele nyttige anmeldelser. Vil du inkludere klare korte setninger i bildetekster på skjermen for hver anbefaling? Korte bildetekster støtter forståelse og repetisjon for engelskelever. Bør vi lage et nedlastbart kart med de anbefalte stedene festet? Et kart hjelper navigasjonen og oppfordrer seerne til å besøke ansvarlig. Vil vi foreslå tider på dagen å besøke for å unngå folkemengder eller få spesielle tilbud? Timing-anbefalinger forbedrer opplevelsen og tilgangen til signaturretter. Bør vi be lokale kokker om ett tips om spiseetikette? Kokketips beriker kulturell forståelse og gir innsideråd for respektfull servering. Vil vi ta opp kontroverser som prisopptak på turiststeder? En balansert diskusjon advarer seerne mens de foreslår rettferdige alternativer. Bør vi inkludere oversettelsesfraser for å bestille og komplementere retter? Praktiske setninger gir elevene mulighet til å samhandle høflig og trygt med personalet. Vil vi produsere korte praksisdialoger som simulerer bestilling på disse restaurantene? Rollespilldialoger forsterker ordforråd og pragmatiske språkferdigheter effektivt. Bør vi moderere kommentarer for å forhindre upassende kritikk av lokale virksomheter? Ansvarlig moderering beskytter omdømmet og oppmuntrer til konstruktiv tilbakemelding. Vil vi oppmuntre seerne til å støtte lokale virksomheter etisk og bevisst? Etisk beskyttelse kommer lokalsamfunn til gode og fremmer bærekraftig reiselivspraksis. Bør vi invitere seerne til å foreslå sine favorittlokale steder for fremtidige episoder? Seerforslag skaper engasjement og utvider anbefalingene dynamisk. Vil vi balansere trendsteder med mindre kjente kvalitetssteder? En balansert liste tilfredsstiller nysgjerrigheten samtidig som den fremmer rettferdig lokal fordel. Bør vi verifisere helse- og sikkerhetsstandarder før vi anbefaler noe sted? Verifisering reduserer risikoen og bevarer troverdigheten hos publikum. Vil vi gi en kort oppsummering av vokabularet etter hvert restauranthøydepunkt? Oppsummeringer hjelper til med å beholde og hjelper elevene med å bruke setninger i virkelige omgivelser. Bør vi inkludere et kort kontroverssegment om matavfall i populære restauranter? Å diskutere matavfall øker bevisstheten og oppmuntrer til oppmerksom forbruk. Vil vi anbefale å ta bort rester med respekt når det er tillatt?
Ansvarlig restpraksis reduserer avfall og utvider gleden av måltider. Bør vi foreslå måter å gi tips eller takke personalet på det lokale språket? Lokale høflighetsfraser styrker velvilje og skaper positive utvekslinger. Vil vi stenge med en prøvereiserute som kombinerer flere anbefalte restauranter? En reiserute hjelper seerne med å planlegge en givende kulinarisk rute og øve språk i sammenheng. Jeg vil samle kontrollerte restaurantvalg, utarbeide klare praksisdialoger og presentere bærekraftig, respektfull spiseveiledning for elever og reisende. Leksjon 2. Megahendelser og finansiell risiko. Trøbbel med å bryte selv på sitt verste gikk spillene inn i stor økonomisk gjeld. Mest notorisk skjedde dette med sommerlekene i flere moderne eksempler. Hvilke faktorer driver slike ekstreme kostnadsoverskridelser? Forsinkelser i byggebransjen, omfanget og uventede sikkerhetsbehov øker budsjettene raskt. Bidrar optimistisk budgivning og politisk press? Løfter om arv og prestisje fører ofte til at budgivere undervurderer sanne kostnader. Vil faste frister for seremonier øke økonomisk risiko? Harde tidsfrister tvinger forhastet arbeid og premiumutgifter til å oppfylle tidsplanene. Kan infrastrukturinvesteringer rettferdiggjøre de første underskuddene? Langsiktige fordeler avhenger av gjenbruksplaner, vedlikeholdsforpliktelse og realistiske prognoser. Er hvite elefantsteder et vanlig problem etter hendelsen? Underutnyttede stadioner og anlegg kan bli kostbare forpliktelser for vertsbyer. Bør vertsbyer kreve bindende arveplaner før godkjenning? Bindende planer og håndhevbare garantier vil fremme ansvarlighet og praktiske resultater. Reduserer offentlig-private partnerskap offentlig eksponering for risiko? De kan dele kostnader, men også introdusere komplekse insentiver og betingede forpliktelser. Vil gjennomsiktig regnskapspraksis hjelpe innbyggerne med å evaluere bud? Transparente prognoser og uavhengige revisjoner tillater informert offentlig debatt og gransking. Er beredskapsmidler og konservative estimater standard beste praksis? Konservativ budsjettering og beredskapsreserver reduserer sannsynligheten for overraskelsesunderskudd. Kan innstrammingstiltak under hendelser skade langsiktige sosiale programmer? Å omdirigere midler til arrangementskostnader kan undergrave viktige tjenester og provosere offentlig tilbakeslag. Er det kontrovers om rollen til bedriftssponsorer og navnerettigheter? Sponsing kompenserer kostnader, men reiser spørsmål om innflytelse og kommersialisering av det offentlige rom. Bør bud omfatte uavhengige risikovurderinger og scenarioplanlegging? Uavhengige vurderinger avslører sårbarheter og tester forutsetninger under stress. Vil inflasjon og forsyningskjedesjokk i byggefasen forverre budsjettene? Eksterne sjokk som materialprisstigninger kan øke byggekostnadene dramatisk. Er sikkerhets- og politibudsjetter ofte undervurdert i utgangspunktet? Sikkerhetsbehovene eskalerer med globale trusler og forventninger til offentlig sikkerhet, noe som øker kostnadene. Bør samfunnskonsultasjon være obligatorisk i tilbudsgodkjenningsprosesser? Offentlig høring sikrer at lokale prioriteringer og toleranser vurderes før forpliktelser. Vil eldre bruk av arenaer kreve løpende finansieringsforpliktelser? Driftstilskudd og vedlikeholdsbudsjetter må planlegges for å forhindre forfall.
Er det suksesshistorier der hosting ga netto økonomiske fordeler? Noen verter fanget turismeøkninger og byfornyelse som overlevde spillene, men disse er ikke garantert. Overvurderer økonomiske konsekvensstudier noen ganger fordeler av politiske årsaker? Oppblåste anslag kan villede velgerne og rettferdiggjøre risikable offentlige utgifter. Bør uavhengige kostnads-nytteanalyser være standard før tildeling av arrangementer? Uavhengige analyser gir realistiske grunnlinjer og reduserer politisert optimisme. Vil små eller regionale arrangementer tilby tryggere alternativer for mange byer? Hendelser i mindre skala reduserer kompleksiteten og konsentrerer fordelene mer rettferdig. Er forsikrings- og sikringsinstrumenter effektive mot prosjektrisiko? Finansielle instrumenter kan redusere noen risikoer, men legge til kostnader og krever forsvarlig styring. Bør arveplanlegging prioritere samfunnsbehov fremfor prestisjearkitektur? Prioritering av samfunnsbruk øker sjansen for vedvarende nytte og offentlig støtte. Kan adaptiv gjenbruk av midlertidige strukturer redusere langsiktig gjeld? Midlertidige eller modulære lokaler minimerer permanent overkapasitet og reduserer vedlikeholdsbyrden. Vil kontraktsgjennomsiktighet forhindre at kostnadene skifter til skattebetalerne senere? Klare kontrakter og ansvarsklausuler begrenser uventet offentlig eksponering for private feil. Er det etiske bekymringer når offentlige midler redder ut private entreprenører? Redningspakker reiser rettferdighetsproblemer og kan belønne dårlig prosjektstyring hvis det ikke kontrolleres. Bør budgivere demonstrere finansieringskapasitet uten å stole på optimistisk turisme? Konservativ finansiering som ikke er avhengig av beste turismescenarier er mer troverdig. Vil revisjoner etter hendelser og offentlig rapportering oppmuntre til bedre fremtidig planlegging? Strenge postmortems avslører leksjoner og fremmer institusjonell læring for påfølgende verter. Er arv kulturelle og sosiale fordeler vanskeligere å kvantifisere enn direkte økonomisk avkastning? Immaterielle fordeler betyr noe, men de bør ikke erstatte sunn finanspolitisk planlegging. Bør vertsutvalgskomiteer omfatte finanseksperter og byplanleggere? Tverrfaglige komiteer forbedrer evalueringen av langsiktige finanspolitiske og sosiale implikasjoner. Kan samfunnsfordelsavtaler låse inn lokale fordeler under planleggingen? Avtaler kan sikre jobber, tilgang til infrastruktur og beskyttelse for berørte innbyggere. Vil kontroverser om fordrivelse og gentrifisering ofte følge store hendelser? Store prosjekter kan akselerere forskyvning med mindre avbøting og rimelige boliger blir adressert. Bør budbyer presentere realistiske driftsbudsjetter etter arrangement for arenaer? Realistiske driftsbudsjetter viser hvordan fasiliteter vil opprettholdes uten evigvarende subsidier. Er offentlige folkeavstemninger en nyttig demokratisk kontroll av vertsbeslutninger? Folkeavstemninger lar innbyggerne veie kostnader og fordeler direkte, selv om kampanjer kan være polariserende. Vil teknologiske innovasjoner innen kringkasting og virtuelt oppmøte endre arrangementsøkonomi? Virtuelt engasjement kan utvide publikum, men kan ikke erstatte den økonomiske dynamikken i fysisk oppmøte. Bør kostnadsoversiktighet være et sentralt løfte i hver budpresentasjon? Åpenhet bygger legitimitet og hjelper velgerne med å holde ledere ansvarlige for resultatene.
Kan roterende eller regionale vertsmodeller spre kostnader og redusere byrder? Delt hosting på tvers av regioner reduserer byrden for enkeltbyer og maksimerer eksisterende kapasitet. Er det juridiske rammer for å holde arrangørene ansvarlige for kostnadsoverskridelser? Kontraktsmessige straffer og finanspolitiske tilsynsmekanismer kan avskrekke hensynsløs budsjettering. Vil mediedekning av overskridelser forme politiske karrierer og offentlig tillit? Høyprofilerte økonomiske svikt har ofte politiske konsekvenser og ødelegger offentlighetens tillit. Bør bærekraftsmålinger veies likt med økonomiske prognoser i bud? Bærekraftsforpliktelser reduserer eldre kostnader og samsvarer hendelser med langsiktige urbane mål. Kan samfunnsledede eldre prosjekter øke rettferdige resultater etter hendelsen? Samfunnsdrevne initiativer sikrer at fordelene er tilpasset lokale behov og motstandskraft. Vil balansert, kritisk videoinnhold om dette emnet tiltrekke seg elever og samfunnsseere? Gjennomtenkt analyse som kombinerer klart språk, case-studier og debatt, vil engasjere seerne og fremme informert diskusjon. Jeg vil presentere nyanserte eksempler, forklare viktige ordforråd og oppmuntre til kritisk evaluering av kostnader, fordeler og etisk ansvar når byer vurderer å være vertskap for megaarrangementer. Leksjon 3. Helgeplaner og byoppdagelser. Perfekt! Jeg elsker å prøve nye steder. Noen andre planer for helgen? Jeg tenker på å besøke en ny kafé med en kunstutstilling. Vil kaféen inneholde lokale kunstnere eller reisende samlinger? Flyeren nevner nye lokale malere og en gjesteskulptør. Liker du å kombinere mat og kultur i en utflukt? Ja, det skaper lagdelte opplevelser og samtalepunkter for samtale. Bør vi reservere plasser hvis utstillingen sannsynligvis er overfylt? Reservering unngår skuffelse og sikrer gode synsvinkler. Vil lokale kreve en liten inngangsbillett for utstillingen? En beskjeden avgift støtter kunstnerne og galleriplassen. Bør vi invitere venner til å utvide det sosiale aspektet? Gruppebesøk gjør diskusjonen rikere og introduserer varierte perspektiver. Vil du forberede spørsmål for å stille kunstnerne høflig? Gjennomtenkte spørsmål viser takknemlighet og utdyper forståelse. Bør vi planlegge en oppfølging på en bistro i nærheten for kommentarer? En bistro gir et rolig rom for å fordøye inntrykk og ordforråd. Vil du ta notater eller bilder for senere ordforrådsøvelse? Fotografier og notater hjelper elevene med å huske visuelt ordforråd og adjektiver. Bør vi inkludere korte intervjuer med kunstnere hvis tillatt? Korte intervjuer vil gi autentisk språk og kulturell innsikt. Vil filming kreve forhåndstillatelse fra galleriet? Tillatelse er viktig for å respektere kunstnere og lokalets retningslinjer. Bør vi planlegge et kort segment som underviser i kunstrelaterte termer? En fokusert ordliste vil være til fordel for elevene og berike episoden. Vil vi sammenligne utstillingsstilene med kjente bevegelser for kontekst? Sammenligninger tydeliggjør referanser og knytter nye begreper til kjente begreper. Bør vi modellere høflig kritikkspråk for elever? Høflige kritikkfraser lærer nyanse og respektfull uenighet. Vil kaféens meny tilby regionale spesialiteter å smake på?
Prøvetaking av lokale spesialiteter knytter kultur til smak og beskrivende språk. Bør vi registrere sansebeskrivelser for å praktisere adjektiver? Sensoriske språkøvelser styrker beskrivende evner og engasjement. Vil en kort guidet tur etterpå avsløre nabolagets historie? En tur avdekker arkitektoniske og sosiale lag som forbedrer konteksten. Bør vi inkludere et kart og enkle veibeskrivelser for seerne? Veibeskrivelse lærer preposisjoner, landemerker og praktiske setninger for navigasjon. Vil vi tilpasse episoden for elever på varierte nivåer? Lagdelt innhold med grunnleggende og avanserte seksjoner tjener et bredt publikum. Bør vi planlegge en live Q&A etter å ha lagt ut videoen? Live interaksjon svarer på spørsmål og praktiserer spontan språkbruk. Vil trendende emner som gentrifisering oppstå under diskusjon i nabolaget? Gentrifisering er et følsomt, trendende emne som fortjener balansert presentasjon. Bør vi presentere flere perspektiver på endring i nabolaget? Flere perspektiver oppmuntrer til kritisk tenkning og respektfull debatt. Vil seerne svare sterkt på diskusjoner om stigende husleie og kulturskift? Slike emner provoserer ofte livlige kommentarer og lidenskapelige synspunkter. Bør vi moderere kommentarer og invitere konstruktive bidrag? Moderering holder diskursen sivil og lærerik for alle deltagere. Vil kontroverser om kulturell tilegnelse dukke opp når man diskuterer kunstscener? Begrunnelsesproblemer kan oppstå og krever forsiktig informert håndtering. Bør vi konsultere lokalsamfunnets stemmer for å unngå feilrepresentasjon? Inkludering av lokale stemmer sikrer autentisitet og reduserer skade. Vil episoden inneholde konsise praksissetninger for bestilling og takk? Praktiske skritt for bestilling og takk er svært nyttig for elever. Bør vi anbefale etikettetips for galleribesøk og kaféoppførsel? Etikettetips forhindrer faux pas og oppmuntrer til respektfull oppførsel i offentlige rom. Vil vi foreslå ordforrådsøvelser basert på gjenstander sett på utstillingen? Objektbaserte øvelser forankrer ordforråd til visuelt minne og forbedrer tilbakekalling. Bør vi tilby utskrivbare ressurser som oppsummerer nøkkelfraser? Utskriftsmateriell støtter offline gjennomgang og forsterker læring etter visning. Vil vi skape en kort utfordring for seerne og beskrive et lokalt sted i kommentarer? En beskrivende utfordring fremmer praksis og bygger samfunnsdeltagelse. Bør vi oppmuntre seerne til å utforske ansvarlig og støtte lokale kunstnere? Å oppmuntre til ansvarlig leting kommer lokalsamfunn til gode og opprettholder kulturlivet. Vil vi være transparente om sponsing hvis kaféen støtter produksjonen vår? Åpenhet opprettholder tillit og modellerer etisk skaperatferd. Bør vi holde setninger korte og formelle for å støtte språktilegnelse? Korte, formelle setninger forbedrer klarheten og hjelper forståelsen for elevene. Vil musikk og visuell tempo skreddersys for å opprettholde elevfokus? Rolig tempo og diskret musikk forbedrer konsentrasjonen og tilgjengeligheten. Bør vi inkludere triggeradvarsler for sensitive temaer som forskyvning? Triggeradvarsler forbereder seerne og viser respekt for ulike opplevelser. Vil vi markedsføre kommende lokale arrangementer og hvordan finne offisiell informasjon?
Å lede seerne til offisielle kilder oppmuntrer til sikker og nøyaktig planlegging. Bør vi fremheve transportalternativer og estimerte reisetider? Praktiske reisetips reduserer friksjon og støtter bruk i det virkelige liv. Vil vi avslutte med et kortfattet sammendrag og praksisinstruksjoner? Et sammendrag og instruksjoner konsoliderer læring og inspirerer til umiddelbar praksis. Bør vi invitere seerne til å foreslå fremtidige nabolag og utforske? Seerforslag engasjerer samfunnet og veileder fremtidige episoder. Leksjon 4. Følg skiltene og vær trygg. Det er greit. Bare følg skiltene og instruksjonene. Tydelig skilting reduserer forvirring og forbedrer sikkerheten. Leser du alle publiserte instruksjoner før du fortsetter? Jeg skanner alltid skilt for advarsler, veibeskrivelse og forbudte handlinger. Bør besøkende respektere barrierebånd og begrensede soner? Begrensede soner beskytter skjøre steder og forhindrer ulykker. Vil ignorering av tegn noen gang bli rettferdiggjort av bekvemmelighet? Vil ignorering av tegn noen gang bli rettferdiggjort av bekvemmelighet? Bør personalet varsles hvis skiltene er skadet eller uklare? Rapportering av skadede skilt forhindrer skade og hjelper vedlikeholdsteam. Vil flerspråklige skilt hjelpe internasjonale besøkende? Flerspråklig skilting støtter forståelse og fremmer inkludering. Bør piktogrammer følge tekst for universell klarhet? Piktogrammer formidler viktig informasjon raskt på tvers av språkbarrierer. Vil følgende instruksjoner redusere ansvaret for arrangørene? Overholdelse reduserer risiko og tydeliggjør ansvar under hendelser. Bør instruksjonene inneholde enkle, trinnvise handlinger? Trinnvis veiledning er lettere for elevene å følge og huske. Vil diagrammer og kart forbedre veifinningen på komplekse nettsteder? Visuelle kart hjelper orienteringen og reduserer angst i ukjente rom. Bør mobilvarsler supplere fysisk skilting når det er aktuelt? Mobilvarsler gir tidige oppdateringer og tilpasser seg endrede forhold. Vil hørbare kunngjøringer hjelpe synshemmede besøkende? Hørbare systemer øker tilgjengeligheten og forbedrer den generelle sikkerheten. Bør skilting plasseres med jevne mellomrom for trygghet? Regelmessig plassering forhindrer usikkerhet og styrer kontinuerlig overholdelse. Vil folk noen ganger stille spørsmål ved instruksjoner på grunn av mistillit? Mistillit kan oppstå. Åpenhet og tydelig begrunnelse bygger tillit og samarbeid. Bør arrangørene forklare formålet bak reglene offentlig? Å forklare grunner oppmuntrer til frivillig overholdelse og informert samtykke. Vil historiske eller kulturelle steder kreve spesielle atferdsinstruksjoner? Beskyttelsesregler bevarer arv og respekterer lokale tradisjoner. Bør fremtredende farer skiltes med sterk visuell kontrast? Høy kontrast forbedrer synligheten og fanger oppmerksomheten effektivt. Vil midlertidige tegn være like synlige som permanente? Midlertidige skilt må være sikret og iøynefallende for å være effektive. Bør instruksjoner gi råd om nødprosedyrer eksplisitt? Eksplisitte nødtiltak sparer tid og reduserer panikk i kriser. Vil demonstrativ skilting som viser riktig teknikk være nyttig?
Demonstrasjoner modellerer sikker atferd og støtter praktisk læring. Bør skiltene inneholde kontaktinformasjon for hjelp? Hjelpetall og plassering av ansatte øker tilliten og støtten til besøkende. Vil konsekvent skiltedesign på tvers av et sted redusere kognitiv belastning? Konsistens gjør signaler forutsigbare og lettere å internalisere for besøkende. Bør advarsler spesifisere konsekvenser i stedet for bare kommandoer? Å oppgi konsekvenser tydeliggjør risiko og motiverer etterlevelse. Vil trengsel rundt tegn redusere effekten? Overbefolkning blokkerer synligheten. Distribuert skilting lindrer flaskehalser. Bør skiltene plasseres på beslutningspunkter i stedet for etter dem? Beslutningspunktplassering forhindrer feil og feilretning. Vil digitale kiosker gi interaktiv veiledning for komplekse oppgaver? Interaktive kiosker kan skreddersy veibeskrivelser og svare på hyppige spørsmål. Bør skilting opprettholdes i dårlig vær for å forbli leselig? Værbestandige materialer og regelmessig vedlikehold sikrer kontinuerlig lesbarhet. Vil lyse, enkle farger overgå forseggjorte design for sikkerhetsskilt? Enkle, standardiserte farger formidler presserende og mening umiddelbart. Bør instruksjoner øves av personalet for å hjelpe besøkende effektivt? Ansatte øvinger sikrer nøyaktig veiledning og rolig håndtering av spørsmål. Vil kort, formell setningsstruktur på skilt hjelpe ikke innfødte lesere? Konsise formelle setninger forbedrer forståelsen for språkelever. Bør tegn unngå idiomer og kulturspesifikke referanser? Vanlig språk forhindrer feiltolkning og støtter bredere forståelse. Vil billedlige trinnsekvenser hjelpe når leseferdighetene er begrenset? Visuelle sekvenser lærer prosedyrer uten å stole utelukkende på tekst. Bør skilt kobles sammen med korte treningsvideoer som er tilgjengelige via QR-koder? QR-koblede videoer gir dypere forklaring mens de holder skilting kortfattet. Vil kontroversielle begrensninger kreve høflig forklaring for å få aksept? Høflige forklaringer og dialog reduserer motstand og styrker samarbeidet. Bør arrangører be om tilbakemelding om skiltklarhet fra besøkende? Tilbakemeldinger driver forbedringer og viser respons på besøkendes behov. Vil kampanjer for overholdelse av skilting dra nytte av pedagogisk oppsøking? Oppsøkende arbeid bygger bevissthet og reduserer utilsiktet manglende overholdelse over tid. Bør straffer for manglende overholdelse være tydelig kommunisert og forholdsmessig? Gjennomsiktige, proporsjonale straffer avskrekker brudd mens de forblir rettferdige. Vil sosiale normer påvirke hvor strengt folk følger publiserte regler? Normer former atferd. Synlig overholdelse oppmuntrer til konformitet blant jevnaldrende. Bør det gjøres spesielle bestemmelser for barn og eldre besøkende? Skreddersydde veilednings- og tilsynsbehov beskytter sårbare grupper effektivt. Vil flerspråklig personaltilstedeværelse utfylle skriftlige og visuelle instruksjoner? Flerspråklig personale bygger bro over hull og gir øyeblikkelig, kulturelt sensitiv hjelp. Bør nødutganger og monteringspunkter være tydelig merket på kart og skilt? Tydelig merking akselererer evakuering og forbedrer den generelle sikkerhetsplanleggingen. Vil periodiske øvelser og skilteanmeldelser forbedre responsene i den virkelige verden?
Driller tester systemer og skilting, og avslører hull for å korrigere proaktivt. Bør skiltplassering vurdere siktelinjer, høyde og mobilitetsenheter? Inkluderende plassering sikrer synlighet for mennesker i alle høyder og evner. Vil teknologi som fyrvarslinger støtte besøkende med hørselshemming? Beacon og haptiske varsler tilbyr alternative kanaler for sikkerhetsinformasjon. Bør vi modellere respektfullt språk når vi instruerer andre til å følge regler? Respektfull formulering oppmuntrer til samarbeid og bevarer verdighet i håndhevelse. Vil tilpasning av skilt for kulturell følsomhet unngå krenkelser samtidig som sikkerheten bevares? Kulturelt sensitiv kommunikasjon respekterer lokalsamfunn og fremmer aksept. Bør innholdsskapere demonstrere hvordan man tolker vanlige sikkerhetssymboler? Undervisningssymbolbetydning bygger praktisk leseferdighet og reduserer forvirring for elevene. Vil vektleggingen av den delte fordelen ved å følge instruksjoner motivere kollektiv handling? Å fremheve felles gevinster rammer samsvar som et bidrag, ikke en byrde. Jeg vil demonstrere klare eksempler, modellere høflig instruksjonsspråk og understreke hvorfor det å følge skilt og instruksjoner holder alle tryggere. Leksjon 5. Hilsenregelen på 10 fot. Enhver ansatt bør hilse på enhver kunde som er innen 10 meter fra dem. Han understreket at det er viktig å snakke raskt og høflig. Hvorfor måle avstand i føtter i stedet for trinn eller syn? En klar beregning som 10 fot skaper en konsistent, observerbar standard. Vil en slik regel forbedre opplevd oppmerksomhet i butikklokaler? Raske hilsener signaliserer tilstedeværelse og vilje til å hjelpe og forbedrer kundeinntrykk. Kan obligatoriske hilsener føles påtrengende for noen kunder? Noen kunder verdsetter personvern og kan synes uoppfordrede tilnærminger er ubehagelige. Bør ansatte trenes til å lese sosiale signaler før de engasjerer seg? Lesesignaler lar personalet balansere vennlighet med respekt for personlig plass. Vil skripthilsenspråk hjelpe nye ansatte til å prestere trygt? Korte, høflige skript standardiserer tonen og reduserer usikkerheten for elevene. Bør hilsener skreddersys til kontekst, for eksempel biblioteker kontra kaféer? Kontekst betyr noe. Tone og formalitet skal samsvare med miljøet og klientellet. Vil gjentatte avbrudd under 10-fotsregelen frustrere nettleserkunder? Overdreven avbrudd undergraver målet. Trening må understreke minimal inntrenging. Kan streng håndhevelse skape robotiske, uoppriktige interaksjoner? Altfor foreskrevne regler risikerer å produsere formelutvekslinger som føles uautentiske. Bør kvalitet på engasjement verdsettes fremfor bare etterlevelse? Dybde og oppriktighet av interaksjon betyr mer enn enkel avkrysningsboksatferd. Vil regelen påvirke ansattes arbeidsmengde og tidsstyring? Tilleggsoppgaver krever realistisk bemanning og tidsfordeling for å unngå utbrenthet. Bør ledere modellere hilsener for å sette eksempler for ansatte? Lederdemonstrasjon forsterker standarder og viser praktisk anvendelse. Vil kulturelle forskjeller forme forventningene om hilsenavstand? Kulturelle normer påvirker komforten med nærhet og verbalt engasjement betydelig. Bør multinasjonale organisasjoner tilpasse politikken til lokale normer?
Lokal tilpasning sikrer respekt og effektivitet på tvers av ulike markeder. Kan regelen redusere tilfeller av kundeforsømmelse og tapt salg? Tidlig anerkjennelse kan konvertere surfing til kjøp og øke tilfredsheten. Er det kontrovers om overvåking eller overvåking for å håndheve slike regler? Overvåking av personalinteraksjoner reiser etiske spørsmål om personvern og tillit på arbeidsplassen. Bør håndhevelse stole på coaching i stedet for straffeovervåking? Coaching fremmer forbedring uten å erodere moral eller autonomi. Vil hilsenprotokoller være viktige for tilgjengelig kundeservice? Klar, vennlig anerkjennelse kommer alle kunder til gode, inkludert de med nedsatt funksjonsevne. Bør hilsener inneholde tilbud om spesifikk hjelp i stedet for generiske setninger? Spesifikke tilbud som «Kan jeg hjelpe deg med å finne størrelse?» tilfører praktisk verdi. Vil skripthilsener hjelpe språkelever som jobber i kundeservice? Skript gir trygg praksis, bygger ordforråd og modellerer høflige strukturer for elevene. Bør personalet få alternativer til verbale hilsener når støynivået er høyt? Ikke-verbale signaler som øyekontakt og et nikk kan erstatte når det å snakke er upraktisk. Vil måling av hilsenærhet komplisere uformelle servicemiljøer? Uformelle rom krever fleksibel applikasjon for å bevare atmosfære og autentisitet. Kan kunder feiltolke vennlige hilsener som salgspress? Tydelig, respektfull formulering reduserer opplevd press mens du tilbyr hjelp. Bør opplæring av ansatte inkludere deeskalering og grenserespekt? Opplæring i grenser ivaretar både ansatte og kunder og støtter profesjonalitet. Vil tilbakemeldinger fra kunder være nyttige for å avgrense hilsenpolicyer? Tilbakemeldinger avslører hva kundene foretrekker og fremhever utilsiktede konsekvenser. Bør insentiver for ansatte fokusere på kundetilfredshet i stedet for hyppigheten av hilsener? Belønnende tilfredshet justerer personalets atferd med meningsfulle resultater og servicekvalitet. Vil digital skilting og automatisert velkomst utfylle menneskelige hilsener? Teknologi kan forsterke meldinger, men kan ikke erstatte ekte menneskelig interaksjon for mange kunder. Bør regelen adressere hilsener i utendørs eller forbigående omgivelser som markeder? Tilpasninger er nødvendige for utendørs sammenhenger, der avstander og flyt er forskjellige. Vil personvernbevisste kunder sette pris på en avmeldingsmekanisme eller skilting? Tydelige alternativer som «vennligst bla stille» skilt respekterer forskjellige preferanser. Bør retningslinjene spesifisere språk, tone og retningslinjer for øyekontakt? Konkrete eksempler hjelper personalet med å tolke forventninger samtidig som de tillater personlig varme. Vil håndhevelse kreve periodiske rollespill og tilbakemeldingsøkter? Rollespill med coaching bygger ferdigheter, selvtillit og tilpasningsevne i virkelige scenarier. Kan det oppstå kontroverser om opplevd obligatorisk vennlighet i skift med høyt stress? Obligatorisk påvirkning kan være følelsesmessig beskattende. Politikk bør respektere ansattes velvære. Bør ledere overvåke ansattes stress og gi støtte til emosjonelt arbeid? Støttesystemer og rimelige forventninger reduserer utbrenthet og opprettholder servicestandarder. Vil tverrkulturell opplæring hjelpe ansatte med å hilse på forskjellige kundegrupper på riktig måte?
Kulturell opplæring reduserer misforståelser og forbedrer inkluderende service. Bør selskaper publisere sin hilsenpolicy offentlig for åpenhet? Offentlig politikk setter forventninger og viser engasjement for tjenestekultur. Vil konsise, formelle hilsenfraser være nyttig undervisningsmateriell for elever? Korte, formelle setninger er ideelle for praksis og umiddelbar anvendelse av språkelever. Bør leksjonen inneholde vanlig hilsenskript og passende variasjoner? Å tilby skript med alternativer forbereder elevene på forskjellige sammenhenger og kundestemninger. Vil mysterier om håndhevelse og måling av 10 fot bli løst i praksis? Praktisk trening og sunn fornuft i stedet for stiv måling styrer vanligvis atferd. Bør unntak dokumenteres, for eksempel når kunder signaliserer at de ikke ønsker å bli kontaktet? Retningslinjer bør gi personalet mulighet til å respektere eksplisitte kundesignaler og oppgitte preferanser. Vil regelen endre kundeopplevelsen målbart i forsøk og studier? Kontrollerte forsøk og kundeundersøkelser kan avsløre effekter på tilfredshet og salg. Bør organisasjoner pilotere retningslinjen på 10 fot før bred implementering? Piloting tillater tilpasning og minimerer negative konsekvenser før skalering. Vil etiske hensyn om ansattes autonomi forme policy-design? Etisk design balanserer kundeservicemål med respekt for personalets verdighet og valg. Bør kunder bli utdannet om formålet med hilsener for å fremme gjensidig respekt? Å informere kunder reduserer feiltolkning og fremmer samarbeidsinteraksjoner. Vil denne regelen være et tema for trenddebatt blant detaljister og sosiale kommentatorer? Debatter om kundeservicenormer, personvern og arbeidstakerrettigheter skaper ofte offentlig interesse og kontrovers. Bør skapere modellere ideelle hilsenutvekslinger på kamera for å lære både språk og etikette? Demonstrasjoner gir konkret ordforråd, tone og kroppsspråk for både elever og fagfolk. Jeg vil skissere respektfulle hilsenskript, anbefale adaptiv opplæring og gå inn for retningslinjer som balanserer kundebehandling med ansattes velvære.